Vi i Trøndelag Diesel tilbyr smøreolje og smørefett fra Shell, Q8 Oils og Texaco. Vi leverer både til industri, landbruksvirksomhet og anleggsvirksomhet. Vi leverer også AdBlue, kjemi og alt av utstyr for håndtering av smøreolje. Vi kan tilby våre kunder bred kompetanse, rask levering fra våre avdelinger i Verdalen og Stjørdal. Har du spørsmål om olje til dine maskiner, så ikke nøl med å ta kontakt.